Felles datakatalog. Nærmere målet om kun én gang. Hadde du likt å måtte minne din samboer om når du har fødselsdag? Hvert eneste år? I dag må du gi fra deg samme opplysning til offentlige og private aktører gang på gang. I 2017 ble Felles datakatalog lansert på Nokios. Felles datakatalog gir oversikt over hvem som sitter på hvilke data. Målet er at personer og virksomheter skal gi fra seg informasjon til det offentlige kun én gang. Regjeringens nye digitaliseringsstrategi slår fast at virksomhetene må vite at data finnes, hvor de finnes, hva de betyr og hva de kan brukes til. For å la andre forstå dine data, må du først forstå dem selv. Gjenbruk av data fra andre virksomheter er ikke enkelt. At data tilsynelatende er like, betyr ikke at de er det. Og hvem forvalter hvilke data i det offentlige? Felles datakatalog gir oss den nødvendige oversikten. Vårt pilotprosjekt med S-banken, der kundene kan se studielånet sitt i nettbanken, har skapt stor interesse og oppmerksomhet. Ved å kunne henvise til datakatalogen har vi kunnet gi alle interessenter like god informasjon, noe som igjen bidrar til økt kunnskapsdeling og effektiv samhandling. Språkrådet mener at Felles datakatalog er et viktig bidrag til den språklige infrastrukturen vår. Felles datakatalog er et resultat av omfattende samarbeid. Kjenner du igjen logoen din? Reis deg opp!